det å synke ned I Star Wars Jedi Fallen Order overveldende. Her har du et Star Wars-spill som bra. Fra EA. Uten mikrotransaksjoner eller multiplayer. Et singleplayer Jedi-spill fra skaperne av Call of Duty og Titanfall. Et spill som eksisterer kun for å gi deg en skikkelig fet Star Wars-historie du selv spiller hovedrollen I. Denne følelsen av rørt takknemlighet har også et mer kalkulert opphav. Dette Star Wars-spillet måtte bli omfavnet av fansen, ellers risikerte EA å miste Star Wars-lisensen sin. Men motivasjonen bak ikke så viktig her, for resultatet det samme. Star Wars Jedi Fallen Order skikkelig gøy å spille. I Star Wars timeline befinner vi oss mellom episode 3 og episode 4. Darth Vader født. The Empire har forsøkt å utrydde Jedi-ridderne med sin Order 66. Men noen har overlevd utryddelsen. Og på en skraphandel på planeten Brakka finner du Cal Kestis. En ung mann som slapp unna Order 66 før Jedi-treningen hans var fullført. Nå lever han I skjul. Det hadde vært et veldig kjedelig spill dersom han klarte å bare gjemme seg, så ting tar raskt en vending som sender Cal ut på et livsfarlig oppdrag. Han skal gjenopprette Jedi-ordenen med den sortkledde inkvisisjonen til The Empire I hælene. Dermed åpnes denne gavepakken av et spill. Her får du utforskingen, pøslene og miljønavigeringen fra Uncharted og Tomb Raider, progresjonssystemet fra Metroidvania-sjangeren og kampsystemet fra Dark Souls, satt til en verden som bader I Star Wars. Verdenene du reiser til ufattelig lekkere, og musikken da, den musikken, dette her bare så sinnssykt Star Wars. Særlig første halvdel av Fallen Order en storslagen opplevelse. Følelsen av å bare være I denne AAA-blockbuster-gledesbomben skikkelig, skikkelig deilig. Kampsystemet sitter som et skudd, med tette lysverdkamper I kombinasjon med kule force-krefter. Miljøene slående vakre. Utforskingen deilig. Pøslene digre og tilfredsstillende. Den jevne strømmen av nye egenskaper og ponchoer føles godt. Du sklir gjennom en ekstremt vellaget opplevelse som kniv I varmt smør. Og der finner du også det eneste problemet jeg har med Fallen Order, om man egentlig kan kalle det et problem. Et stort problem det I alle fall ikke. Men jeg fikk en gradvis sterkere følelse av å spille noe som var kompetent og vellaget, men også ganske safe. Det opplagt at Respawn har studert spillene de inspirerte av her. Særlig Uncharted, Tomb Raider og Dark Souls må som sagt nevnes, med en solid dose Metroidvania. Kanskje spesielt den tilnærmingen du finner til backtrackingen som funket så bra I Batman Arkham Asylum. De analysert hva som får disse spillene til å funke, og så implementert mekanikkene som passer. Når det gjøres av et bra team, kan også følelsen alle disse spillene ga oss gjenskapes. Men det som limet I dette puslespillet av en opplevelse, altså Star Wars og Jedi-mytosen. De har nailet musikken og verdensbyggingen. Særlig det å ankomme nye steder ekstremt kult. Rollegalleriet og historien det verre med. Her spillet merkelig lite engasjerende. Jeg fikk tidlig et håp om å bli tatt med på en reise som har litt større punch enn bare «Wow, Star Wars!», men Fallen Order tar meg aldri med dit. Jeg har både spilt, sett og lest denne historien før, opp til flere ganger I Star Wars-sammenheng til og med. Selv slutten på denne historien var et antiklimaks, for selvsagt skulle det slutte på den måten. Konsekvensen av at jeg ikke brød meg om disse rollefigurene og den historien som ble servert uansett at den magien som dette spillet malte utover skjermen I starten begynte å falme. Ikke mye, men nok til at jeg tok meg I å savne det spillet dette kunne ha vært.
Jeg har andre, mindre innvendinger også. Bosskampene er artige, men ikke fantastiske. Leveldesignet er bra, men man får ikke nok tid i de forskjellige miljøene til at forvirringen slipper helt taket innen spillet er over. Enkelte elementer, kanskje først og fremst visse rollefigurer som bare plutselig dukker opp uten at jeg helt skjønner hvorfor de er der eller hvor de kommer fra, får meg til å mistenke at jeg har rotet meg borti en slags kalkulert Star Wars-formel. Men akkurat i dette tilfellet blir det sammenlignbart med den biffen laget av The Matrix. Ja vel, kanskje Respawn bare vet hvilke knapper de skal trykke på her. Kanskje de blender oss med Star Wars-fetisjisme og velutvalgte elementer fra andre gode spill. Det smaker fortsatt dritgodt. Og da er jeg tilbake til start. Star Wars Jedi Fallen Order er skikkelig gøy å spille. Vi havner ikke på klassikerstatus for min egen del, men det bunnsolide arbeidet Respawn har gjort med Star Wars-universet fortjener allikevel applaus. Jeg havner på en 8 av 10. Vi i Level Up har nå eksistert i snart 4 år som uavhengig spillredaksjon. Det kan vi ene og alene takke de mange backerne våre på Patreon for. Uten dere ville rett og slett ikke Level Up ha eksistert. Denne gangen får Tom-Erik Rong en ekstra stor tusen hjertelig takk for all støtte. Vi digger deg!